I dag så det dag 2 av Weekly-ligen. Har du kommentert det du skulle kommentere I går med hva slags utfordring jeg skal gjøre I dag? Vel, jeg skal gjøre det jævlig enkelt. Du ser det tømmel, du ser det titel. Jeg skal bruke alt av coins jeg har til å kjøpe mer Foot Birthday. Ikke Future Stars, for jeg sa Future Stars hele forrige uke. Men Foot Birthday. Har du husket å ha lagt inn en like? Så bra! Har du enda ikke gjort det? Du skal få 5 sekunder da. Bra. Jeg tror jeg har høvelig rundt 2 millioner coins til dette her, og hvorfor har jeg mindre coins enn det jeg egentlig hadde? Fordi pappa har gjort Icon-SPC-er. Vil du se hva jeg packer Icon-packene mine? Ja vel, du skal få det. 1000 likes. Så har jeg en liten overraskelse for den som skal åpne det også. Har jeg fått på dame? Paulo Dybala har kommet inn sist, Firmino har kommet inn sist, Jadon Sancho har kommet inn sist, å fy faen, Daniel Alves har kommet, Sergio Ramos har kommet, kjøss meg anus. Ok, her var det mye dyrt, ass. Stefan De Vrij, SPC, fuck off, SPC, fuck off, Ante Rebic med 5-star skills, ferdig, kjør. Silas, fytt I helsikken, kjør. Ok, lag 2 tydeligvis så mye bedre. Og satan så jævlig digg at ikke Lionel Messi kom. For de som vet, de vet. Så jeg sa vel forrige uke at hvis Messi kommer med 5-star skills, så jeg... Da kommer jeg aldri til å si, men tro meg om det ting jeg skal si I dag, så det, jeg skal holde fokus I dag, jeg skal gønne på I dag. Ok, Dybala, 4-star skills, da ikke du aktuell, får så stiv pris. Firmino, 5-star, 1,2 gardiner. Det veldig mye gardiner. Kortet ser brutalt ut. Det ser helt sykt ut, faktisk. Men Jadon, det en spiller jeg tenker kan være, å fy faen, å fy fader jeg må ha Jadon, Lucas Pacueta med 5-star også, wow, hva skjer med så mye 5-star, det helt sykt, kortet ser brutalt ut altså det alle kortene ser brutalt ut men nå har jeg en Pacueta 88 fra før, og han her, så jeg tenker at det får holde, Daniel Alves 5-star, han også 700 gardiner, har han med I beregningen Sergio Ramos, SPC Og jeg har veldig lyst på Ramos-marke. Men jeg gidder ikke SPC-er. Det kan man glemme. Nabil Fekir, han vil jeg få spilt med. Stefan De Vrij, SPC, kjøs med Rava. Ante Rebic vil jeg få spilt med. 5-star, kjør. Silas vil jeg få spilt med. Ok, la oss bygge litt lag her nå. Første spilleren vi skal ha inn Jadon Sancho. Jadon Sancho, 950 gardiner rett ut. Ok, deretter så skal vi spille med Nabil Fekir. Han har også 5-star skills, tror jeg det var. Få inn en Ante Rebic. Ante Rebic, hvor du? Der du. Få inn en Silas. Helsikken, det kommer ikke til å gå. Vi må bruke Ronaldinho, fordi vi må få linka opp det her. How are we gonna fix this? Ok, så Jadon skal spille spiss. Det klink. Og så kan jeg bruke Philip Lahm, den dumme Philip Lahmen min, på høyre midtstopperen. Men enda ikke skjønner hvordan jeg fikk. Da tror jeg faktisk vi har et bra lag her, altså. Det hadde vært veldig snasent da, med en Roberto Firmino. En Roberto Firmino her nå, det har jeg råd til. Mest sannsynlig. På 2,2 millioner. Jeg tror jeg har råd til det. Håper jeg. Det spørs om Robin eventuelt hvor mye han bruker best på scenen. Jo mer likes vi får, jo mer coins kan jeg trade meg opp til. Faktisk. Det ikke kødde, faktisk. Davinson. Det har jeg råd til. Forbannet spesier, ass. Og sånn det kortet til Davinson, da. Smekker på en skygge, så blir den jo ganske brutal, da. 5-star skills også. Det nedtur. Det irriterer meg grønnjævlig, men det får bare gå. Da blir det Firmino, Ndidi, Bruno på midtbanen. Medinho som cam. Med Jadon og Neymar spiser. Og Philip Lahm som gjør Bekk. Hva venter jeg på? Robin ferdig med SPC? 1,9 millioner? Faen, Robin brukte så mye. Men ok, shout out til Robin forresten. Han har gjort både den her playerpicken og en Prime Icon Pack. Og hvis du vil ha den videoen om morgenen på hva vi får for noe, og at dere skal få hilse på huset med hvis dere skal åpne, så ja, hvis du vil det, så like da. Uansett, shout out til deg, Robin, for det. Men da må vi jo gjøre litt andre greier her da, fordi 1,9 millioner, da har vi ikke råd til Roberto Firmino. Da må vi... Jeg vet ikke, kjøpe Ødball da. Han ikke jeg får spilt med enda. Og det gøy. Ok, let's go. Hoppa! Ok, det her så sykt det. 5-star, 5-star. 95 minutter, 94 balanse. 92 avslutning. Altså, det her kortet sier, Johan, jeg vil ha deg. Og det skal du få også. Du har fått meg. La oss kline, holdt det på å si. La oss... Det blir dragen, sier du, men... Eller, oi. Men hva slags kemsa må vi bruke på den her da? Jeg vet ikke. Så jeg får ordne skygge til Bruno og Ndidi. Martin Odegaard med jeger. Og da vi faktisk I mål. Da skal vel Martine her, yes, Martine, ja, være 10-cam, alle spillerne, hele laget, helt nydelig. Da sjekker vi en liten tur innom taktiktavla her, så skal vi se om alt intakt her. Det den ikke, for Ødegaard som spiller indre løper, Bruno på andre indre løperen, Neymar spiss med Jadon som spisspartner, Ronaldinho som cam, Ndidi anker. Tasty. Jævlig tasty. Siri, hold kjeft, jeg snakker ikke til deg. Martine I anmarsj her nå, med disse spillerne her rundt meg. Jeg gleder meg litt unge til å få spilt med Jadon Sancho, man merker. Samtidig litt Ødegaard. Derimot jeg veldig usikker på Ndidi. Han koster 30 gardiner, så det... Ja, det en grunn til at den koster 30 gardiner, tenker jeg. Ellers så det Davinson Sanchez, som jeg uansett ser som en større upgrade enn fucking Siri og følgende. Kjør. Sette på tryhard-lista min nå, fordi jeg har veldig lyst til å spille ganske bra nå. Jeg spilte ganske revva I gårsdagens video med Dino Dudes. Da tok det meg litt tid, faktisk, for å få inn systemet litt. Så jeg håper jeg kan spille litt bedre nå. Jeg har
veldig, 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 veldig lyst til at Jadon Sancho skal være jævlig, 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 jævlig god. Vi går rett på ultrabokser. Vi kødder ikke. Vi leker ikke butikk her. Bra spill, Jons. Bra tålmodighet. Dette liker jeg. Boys, we're back to win it, boys! Jaden både med assist og goal, vel? Yes! Meget frisk start. Folk med Chelsea-logo og et så vakkert lagnavn. Vakre mennesker. Jaden, ass. Boost! Davinson boost! Og Alan Berit. Davinson boost! Nei, men, jeg tar ballroll! Møkka gameplay! Ok, fokus. Dinio! Faen, gutta jobber, da! Vent da. Jeg elsker Jaden. Har jeg sluppet det målet da? Nei. Jeg er så fullstendig klekk nå. Martina, ass. Han gir det boost. Damen som boost. Ok, men han her er god. Men hvem er bedre? Nei, jeg er bedre. Ok, Takus. Yes. Støgg sorry, ei faen. Jeg må bare prøve, babes. With the boost! Boys, vi spiller jævlig bra, liksom. Faen, vi spiller bra. Vi er jo fullstendig klekk. Tar bare med en liten pause med alle podsa og sjekker sosiale medier med mens. Nei, det gidder jeg ikke mye pause. Kjør! Ok, det her er jo... Det her har jeg møtt mye verre enn denne greina her. Åh, jeg er ikke med batteri på podsa, fuck. Jeg må spille denne kampen her uten musikk i øra. Jeg håper ikke det ødelegger meg noe. Merker at det var rustet vanlig stille, men vi er på jakt etter å gå ubeseiret hen med dette fantastiske laget. Martine heter hun. Shoutout til Martine igjen, apropos. Åh, vi er der, ja. Ikke sant? Vi er der, ja. Det var jo bare et tidsspørsmål før vi skulle møte en sånn. Du taper ikke. Det er to stykken, bro. Skjer da? Det er Rude Beast igjen, jo. Hva er Rude Beast? Trenger du musikk i øra for at du er beastly? Ok, men slapp av deg tidlig i kampen. Du har skårt på to skitskåringer, så... Her klarer du. Fy faen, du spiller, ass. Skjøss meg, ræver du. Der skal jeg skåre mål. Ndidi, jeg liker det. Hele. Offside. Jeg
herregud. Jeg sitter og jubler for den støgge skåringen dine. Herregud, sitter du kun og trykker trekant, jo. Det blir jo tannløst, det dritt her da, uten musikk. Musikk. Asj. Nei, fuck off. Nei. Faen, ass. Jeg vet ikke hvilken nøyre jeg møtte i forrige kamp, men jævla crack juice av jævla var det i hvert fall. Greit, opp på hesten igjen. Okay, bra gjort. Åh, boys. Skjer med at folk har fått så bra lag! Har ikke noe så bra lag, han har fått over 9. Kneiden prediger! Høres ut som noe helt annet, så. Noe som ikke burde vært lovlig å gjøre, i hvert fall. Nøye, din jævla p***, ass! Jaha. Klokka høy. Du er jo 5-star weak, jeg glemmer det jo. Ja, nedtur. Ferdig, snakkes i barn. Jeg tar en pina colada. Å, baby. Pina colada. Åh. Det er så ballestykt, altså. Faen, altså. Det er så ballestykt. Det er så ballestykt. Det er så ballestykt. Takk, kickoff. Nei, jeg tar e-kamp det. Kikker jo jeg. Sikrer meg rank 4. Og så da hopper jeg byggen, ass. For nå er jeg trøtt og sliten. Nei, vet du hva? Jeg trenger ikke, faktisk. Jeg kan faktisk gå og legge meg nå, for nå er klokka blitt 11:30. Jeg skal opp om 5,5 timer. Med Jayden Sancho, jævla god spiller. Da, ut på salg. Ndidi, jævla god. Darwin som var god, altså. Så faktisk, alt i alt. Edidi 30k, verdt det. Jayden, god. Ødda, beast. Men da vil jeg at du skal legge ned en like, fordi jeg vil åpne min Icon-packs nå, og du, ja. Hvem er det som skal åpne den for meg, tro? Har du lagt en like, så snakkes vi. Raindrops, bro.